Jeg vet ikke om vi har våknet. Nei, sant. Lilling. Nå skal vi bestemme han, det er jo ærlig da. Så har han også det. Det som du handler om kjærlighet, og han handler om at vi jobber hard, og han handler om at vi kan ta med liv og hjertet. Nei. Gi meg noen brønner vi. Ja. Du må synge høyt for helst, jeg hører ikke, men jeg tror man ikke hører. Røkken er ikke det. Ja, det er ikke man, det er ingen som bryr seg. Han skal spille gjennom han en gang før, og så begynner han det. Ja. Ja, vänta, nu tycker jag Liam. Stiger längs kusten i sol och i blåst. Onde på havet. Men segmentet